Monokelkobra, folkens. Det er en av tre kobraer de har her i Vietnam. Kongkobraen, som er den største, som ikke egentlig er en ekte kobra. Det er en annen art. Du har monokelkobra, og så har du siamensisen. Denne her er jo kjent for monokelen på nakken, men han vil ikke kjøre ut nakken sin. Utrolig pen slange. Det er jo egentlig alle disse kobraene. Han er hissig på bitinga. Han biter flere ganger. Så når den først biter, så er det... Gi den ikke slipp før den er ferdig, på en måte. Nygift. Den staven vi bør klisse med å ta på.